Men politikere må en gang lære, både i Norge og andre steder, at de er ikke våre herrer i demokratiene. Skal de være klar over hver eneste dag de våkner og hver eneste kveld de går og legger seg, at de er våre tjenere. De er folkets tjenere. De skal stå i vakt for oss i demokratiet. Det er noen av dem som tror at de er blitt herrer, men der tar de faktisk feil. Eller der må de en gang lære at de tar feil. Ellers er demokratiet bare dillball.